Familie Robinson. Kapittel 1. Skipbruddet. Vi var på en stor båt som reiste over havet. Jeg, min kone og våre 4 sønner, Fritz, Ernest, Jon og Frans, var ombord. Vi skulle til et nytt land for å starte et nytt liv. Men en natt kom det en fryktelig storm. Vinden blåste, bølgene slo mot båten, og alle var redde. Kapteinen og mannskapet prøvde å redde skipet, men stormen var for sterk. Til slutt sa kapteinen, vi må forlate skipet. Båten begynte å gå i stykker. Mannskapet tok livbåtene og rodde bort. De forlot oss, men vi bestemte oss for å bli. Kanskje båten kunne holde oss trygge litt lenger. Da morgenen kom, så vi at stormen hadde roet seg. Vi var strandet på en stor stein midt i havet. Rundt oss fløt deler av båten, og vi kunne se en øy i det fjerne. Vi må finne en måte å komme oss til øya på, sa jeg til familien. Vi visste at vi ikke kunne bli på skipet for alltid. Men, før vi dro, bestemte vi oss for å samle ting fra båten. Vi fant mat, vann, verktøy og våpen. Disse tingene kan hjelpe oss å overleve, sa jeg. Vi pakket alt vi kunne i tønner og kasser. Vi bygde en flåte ved å bruke tønner og planker. Guttene hjalp til med å knyte alt sammen med tøy. Etter flere timer var flåten klar. Nå må vi komme oss til øya, sa jeg. Vi lastet alt vi hadde på flåten, inkludert våre 2 hunder, Turk og Juno. Familien min klatret ombord, og vi begynte å padle mot øya. Kapittel 2. Ankomsten på øya. Vi jobbet hardt for å padle flåten mot øya. Det tok lang tid, men til slutt kom vi nærme nok til å se land. Øya hadde høye trær, grønne planter og mange fugler. Dette ser ut som et fint sted å bo, sa jeg til familien. Vi kom til stranden og gikk i land. Alle var glade for å være på fast grunn igjen. Vi må lage et sted å bo før det blir mørkt, sa jeg. Guttene og jeg begynte å lete etter et trygt sted. Vi fant et stort tre som så ut som en god plass for ly. Vi kan lage en seng i treet, sa jeg. Det var høyt nok til å beskytte oss mot ville dyr. Mens vi jobbet, lagde mor mat. Vi hadde tatt med noen kjeks og kjøtt fra båten. Mor samlet også kokosnøtter og bananer fra trærne. Dette blir et fint måltid, sa hun. Vi spiste sammen og kjente oss sterke igjen. Etter maten begynte vi å lage et ly i treet. Vi brukte tau fra båten og lage en plattform av treplanker. Det var som en liten trehytte. Her kan vi sove trygt, sa jeg. Vi la oss til å sove da natten kom. Stjernene lyste på himmelen, og vi hørte lyden av bølgene. Selv om vi var slitne, følte vi oss trygge og håpefulle. Neste morgen samlet vi oss og lagde en plan. Vi må finne mer mat og vann, sa jeg. Vi må også hente flere ting fra båten før den synker. Guttene var ivrige etter å hjelpe. Jeg vil finne dyr i skogen, sa Fritz. Jeg vil finne planter, sa Ernest. Alle hadde noe å gjøre.
Vi visste at dette bare var starten på vårt nye liv på øya. Kapittel 3. Utforskning og nye oppdagelser. Neste morgen sto vi tidlig opp. Solen skinte, og øya så vakker ut. Jeg samlet familien og sa: I dag må vi utforske øya. Vi må finne vann, mat og et bedre sted å bo. Fritz, Ernest og jeg tok med oss geværer, økser og sekker. Vi gikk inn i skogen, mens mor, Jon og Frans ble igjen for å passe leiren. Pass på bålet og samle mer kokosnøtter, sa jeg til dem før vi dro. Inne i skogen oppdaget vi mange nye planter og dyr. Se der, ropte Ernest og pekte på et tre fullt av fugler. Fuglene var små, og fjærene deres var blå og gule. Fritz prøvde å fange en, men de fløy bort. Lenger inne fant vi en elv med klart, rennende vann. Dette er perfekt, sa jeg. Vi må bygge hjemmet vårt nær vannet. Plutselig stoppet Fritz og så på noe i gresset. Hva er det? Spurte han. Det var et rart dyr med et stort skall. Det er en skilpadde, ropte Ernest. Fritz løftet skilpadden opp, og vi bestemte oss for å ta den med hjem. Den kan bli middag, sa Fritz, og vi lo. Vi fant også mange bananer, ananas og røtter som så spiselige ut. Ernest samlet dem i sekken sin. Vi kommer ikke til å sulte her, sa han med et smil. Da vi kom tilbake til leiren, viste vi familien alt vi hadde funnet. Mor var spesielt glad for vannet. Godt jobbet, sa hun. Vi må gå tilbake dit hver dag for å hente mer. Jon og Frans hadde også vært flinke. De hadde samlet mange kokosnøtter og laget lite lager i leiren. Vi er klare for hva som helst, sa Jon stolt. Til middag spiste vi skilpaddekjøtt, bananer og kokosmelk. Det var en enkel, men god middag. Etterpå samlet vi oss rundt bålet. Jeg snakket til familien. Vi har gjort mye i dag. I morgen må vi dra tilbake til båten for å hente flere ting, før det er for sent. Vi sovnet tidlig den kvelden, slitne, men fornøyde. Eventyret vårt hadde bare begynt. Kapittel 4. Tilbake til skipet. Neste morgen sto vi opp tidlig. Havet var rolig, og vi bestemte oss for å dra tilbake til skipet for å hente flere forsyninger. Vi må skynde oss før skipet synker helt, sa jeg til familien. Vi tok med flåten vi hadde laget tidligere, og samlet det vi trengte. Fritz, Ernest og jeg dro denne gangen, mens mor, Jon og Frans ble igjen på øya for å passe på leiren. Vi skal være tilbake før kvelden, sa jeg. Vi rodde flåten mot skipet. Det var tungt arbeid, men etter en stund kom vi fram. Skipet lå fortsatt fast på en stein, men det var tydelig at det hadde tatt inn vann. Vi klatret opp på dekk og begynte å lete etter ting vi kunne bruke. Vi fant mye nyttig. Flere verktøy som hammere, spikere og kniver. Vi fant også klær og tepper, som vi pakket i sekker. Mat som sukker, mel og smør, ble også med. Våpen, som flere geværer og kuler, fant vi i tillegg. Fritz fant til og med en boks med frø.
Disse kan vi plante på øya, sa han. Jeg var enig. Dette vil hjelpe oss å lage en gård, sa jeg. Da vi skulle dra, oppdaget Ernest noe merkelig i et hjørne av skipet. Det er en ape, ropte han. En liten ape satt der, redd og kald. Stakkars, vi må ta den med oss, sa Fritz. Vi ga den litt mat, og den hoppet opp på skuldrene til Fritz. Vi har fått et nytt familiemedlem, sa jeg med et smil. Vi lastet flåten med alt vi kunne bære, og rodde tilbake til øya. Det var vanskelig å holde balansen fordi flåten var så tung. Vær forsiktige, ropte jeg. Men vi klarte det, og familien ble glade for å se oss igjen. Vi begynte å laste av tingene, og organiserte alt i leiren. Mor var spesielt glad for de ekstra teppene og klærne. Dette vil holde oss varme om natten, sa hun. Da vi spiste middag den kvelden, diskuterte vi hva vi skulle gjøre videre. Vi må bygge et mer permanent hjem, sa jeg. Noe som er trygt fra vær og ville dyr. Alle var enige, og vi bestemte oss for å begynne dagen etter. Vi visste at vi måtte jobbe hardt, men vi var også optimistiske. Øya føltes nå som et sted vi kunne kalle hjem. Kapittel 5 – Bygge et hjem. Neste dag sto vi opp tidlig. Vi begynte arbeidet med å bygge et skikkelig hjem. Jeg sa til familien: Vi trenger et sted som gir oss ly fra regn, vind og ville dyr. Vi skal bygge et trehus i det store treet vi fant i går. Fritz og jeg gikk tilbake til det store treet vi hadde funnet nær elven. Det var veldig høyt, med brede grener som kunne bære vekten av et hus. Dette treet er perfekt, sa jeg. Fritz nikket. Vi kan se hele området fra toppen, la han til. Vi begynte med å måle treet og bestemme hvor plattformen skulle være. Ernest og Jon hjalp til med å bære materialer fra leiren. Når plattformen var ferdig, festet vi et tau med en krok til å dra opp ting. Dette gjorde arbeidet lettere. Frans, som var for liten til å klatre, sto på bakken og sendte opp verktøy og materialer. Etter at plattformen var ferdig, begynte vi å bygge vegger. Vi brukte planker og flettet grener for å fylle hullene. Til slutt lager vi et tak av seilduk fra skipet. Dette vil holde oss tørre, selv om det regner, sa jeg. Mor og Frans hjalp til med å lage en stige, slik at vi kunne klatre opp og ned fra trehuset. Da trehuset var ferdig, følte vi oss veldig stolte. Dette er bedre enn leiren på bakken, sa Fritz. Vi flyttet inn alle tingene våre, tepper, mat og våpen. Den kvelden så vi i trehuset for første gang. Det var varmt og trygt. Vi kunne høre lydene av dyr i skogen, men vi var ikke redde. Dette er vårt nye hjem, sa jeg til familien. Neste morgen samlet vi oss i trehuset og snakket om neste steg. Vi må lage et lager for maten vår, sa mor. Og vi trenger en hage, la Fritz til. Alle hadde gode ideer, og vi gledet oss til å fortsette og bygge et liv på øya. Kapittel 6 – Utforske øya. Etter at vi hadde bygget trehuset, bestemte vi oss for å utforske mer av øya.
Vi må vite hva som finnes her, sa jeg til familien. Kanskje vi finner flere dyr, planter eller andre viktige ting. Denne gangen ble mor, Jon og Frans igjen i trehuset for å holde leiren trygg. Fritz, Ernest og jeg tok med oss våpen, sekker og litt mat. Vi skal ikke gå for langt i dag, sa jeg. Bare nok til å få et bedre bilde av øya. Vi fulgte elven inn i skogen. Naturen var vakker, og vi så mange dyr. Se der, ropte Fritz. En stor flokk med flamingoer sto ved elvebredden. Deres rosa fjær lyste i solen. Lenger inne i skogen så vi aper, som svingte seg i trærne. De var nysgjerrige og fulgte oss, men holdt seg på trygg avstand. Etter en stund fant vi noe veldig nyttig, et stort felt med bambus. Dette er perfekt, sa jeg. Vi kan bruke bambus til å bygge mer, eller kanskje lage møbler. Vi kappet noen av de største stilkene og bar dem med oss. Like ved bambusen fant vi også en plante med store blader og hvite røtter. Ernest studerte dem nøye. Dette ser ut som cassava, sa han. Vi kan lage mel av røttene. Jeg var imponert over hvor mye Ernest visste om planter. Da vi gikk videre, kom vi til en åpen slette. Her så vi noe stort i det fjerne. Hva er det? Spurte Fritz. Da vi kom nærmere, oppdaget vi en flokk med strøtse som løp over sletten. Fritz ville prøve å fange en. Det blir ikke lett, sa jeg. Men Fritz var rask og løp etter dem. Han klarte ikke å fange noen, og vi lo av forsøket. Vi bestemte oss for å dra tilbake før det ble mørkt. Vi hadde samlet bambus, cassava og noen tropiske frukter vi fant på veien. Dette var en god dag, sa jeg da vi kom tilbake til trehuset. Mor og de andre var glade for å se oss. Vi fortalte dem om alt vi hadde sett og gjort. Mor begynte straks å tilberede cassavaen, og vi spiste et enkelt, men deilig måltid sammen. Etter middagen satt vi rundt bålet og snakket om hva vi hadde lært. «Øya har mye vi kan bruke», sa jeg. Men vi må alltid være forsiktige. Vi bestemte oss for å utforske enda mer i dagene som kom. Kapittel 7. Jakten på dyr. Dagen etter bestemte vi oss for å jakte på dyr. Vi trenger kjøtt for å lage et lager med mat, sa jeg til familien. Det vil hjelpe oss gjennom vanskelige dager. Fritz og jeg gjorde oss klare. Vi tok med geværer, kniver og sekker. Ernest ville også bli med, så vi lot ham være med. Mor, Jon og Frans ble igjen i trehuset for å jobbe med leiren. Vi gikk tilbake til sletten, hvor vi hadde sett strutsene. Denne gangen var vi mer forsiktige for ikke å skremme dyrene. Vi gjemte oss bak busker og ventet. Etter en stund så vi en stor hjort. Den var vakker, med lange horn og en gyllen pels. Jeg skal prøve å skyte den, sa Fritz. Han løftet geværet og siktet nøye. Skuddet traff, og hjorten falt. Godt gjort, Fritz, sa jeg. Vi løp bort og begynte å forberede oss på å bære kjøttet tilbake til leiren.
Ernest samlet også pelsen, som vi kunne bruke senere. Mens vi jobbet, hørte vi en rar lyd fra skogen. Hva er det? Spurte Ernest nervøst. Vi så oss rundt og oppdaget en stor, svart panter som kom mot oss. Vær rolig, hvisket jeg. Ikke skrem den. Panteren kom nærmere, og jeg løftet geværet mitt. Skuddet traff, og dyret løp bort. Vi må være mer forsiktige neste gang, sa jeg til guttene. De nikket, fortsatt litt skremte. Vi bar hjorten tilbake til leiren, men det var tungt arbeid. Da vi kom fram, var mor og de andre glade for å se oss. Se hva vi har fanget, ropte Fritz stolt. Mor begynte straks å tilberede kjøttet. Vi kan tørke noe av dette og lage en matreserve, sa hun. Jeg hjalp henne med å kutte kjøttet i tynne strimler som vi hengte opp for å tørke. Ernest viste pelsen til mor. Dette kan bli et varmt teppe, sa han. Mor smilte. Godt tenkt, Ernest. Alt vi kan bruke er verdifullt. På kvelden satt vi rundt bålet og snakket om dagens opplevelser. Fritz var stolt av fangsten sin, men vi snakket også om faren vi hadde opplevd. Øya er vakker, men vi må alltid være på vakt, sa jeg. Ville dyr kan være farlige. Kapittel 8. Bygge en hage. Etter jakten bestemte vi oss for å fokusere på noe annet, og lage en hage. Vi trenger mer enn kjøtt for å overleve, sa jeg. Vi må dyrke vår egen mat. Jeg samlet familien for å lage en plan. Vi har frø fra skipet, sa Fritz. Vi kan plante mais, hvete og grønnsaker. Vi fant et fint, solrikt sted nær elven. Jorden der var myk og lett å grave i. Mor, Jon og Frans hjalp til med å rense området, mens Fritz og jeg gravde i jorden for å plante frøene. Ernest tok ansvar for å sortere frøene. Vi må plante dem med litt avstand, slik at de har plass til å vokse, sa han. Vi plantet mais, hvete, erter og bønner. Mor plantet også noen blomster. De vil gjøre hagen vakker, sa hun. Vi vannet frøene med vann fra elven. Dette er starten på noe stort, sa jeg stolt. Mens vi jobbet, oppdaget vi flere ville planter som vokste rundt oss. Ernest viste oss en plante med store, gule frukter. Dette er en brødfruktplante, sa han. Vi kan bruke fruktene som mat. Vi plukket noen av fruktene og tok dem med tilbake til leiren. Mor bakte dem over bålet, og de smakte søtt og godt. Dette kan bli en viktig del av maten vår, sa hun. Fritz foreslo å lage et gjerde rundt hagen. Vi må beskytte plantene mot dyr, sa han. Vi brukte bambus og laget solid gjerde. Det tok tid, men da vi var ferdige, følte vi oss sikre på at plantene var trygge. Den kvelden satt vi rundt bålet og snakket om hvor mye vi hadde gjort. Vi har en hage, og vi har mat som vil vare lenge, sa jeg. Vi blir sterkere for hver dag som går. Guttene gledet seg til å se plantene vokse. Jeg vil være den som høster maisen først, sa Jon ivrig
og vi lo alle sammen. Hvis vi jobber hardt, kan vi gjøre denne øya til et virkelig hjem. Kapittel 9. En ny oppdagelse. Etter å ha plantet hagen, bestemte vi oss for å utforske enda mer av øya. Jo mer vi vet om øya, jo tryggere blir vi, sa jeg til familien. Denne gangen ville vi dra til en fjern del av øya, som vi ikke hadde besøkt før. Fritz, Ernest og jeg pakker sekker med mat og vann. Vi tok også med geværer for beskyttelse. Mor, Jon og Frans ble igjen i leiren for å passe på hagen og samle mer ved. Kom tilbake før natten faller på, sa mor. Vi gikk gjennom tett skog, oppdaget mange nye ting. Ernest fant et stort tre med søte frukter. Disse kan vi ta med hjem, sa han. Vi plukket så mange vi kunne bære. Plutselig så vi noen store fugler som fløy over hodene våre. Hva slags fugler det? Spurte Fritz. Ernest, som alltid var flink til å kjenne igjen dyr, sa, de kalkuner. Vi kan prøve å fange en. Fritz snek seg nærmere og skjøt en av fuglene. Dette blir en god middag, sa han stolt. Da vi gikk videre, oppdaget vi en liten åpning i en fjellvegg. Det ser ut som en grotte, sa Fritz. Vi bestemte oss for å undersøke den. Inne i grotten var det kjølig og mørkt. Vi brukte fakler for å se bedre. Se på dette, ropte Ernest. Veggene i grotten var dekket av glinsende mineraler som lignet diamanter. Det vakre steiner, men de har ingen verdi her, sa jeg. Vi kan ikke spise dem eller bygge med dem. Lenger inne i grotten fant vi noe enda mer nyttig, et stort område med saltkrystaller. Dette fantastisk, sa jeg. Vi kan bruke saltet til å konservere maten vår. Vi fylte sekkene våre med salt og dro tilbake til leiren. Det var sent da vi kom hjem, og mor var lettet over å se oss. Hva fant dere? Spurte hun nysgjerrig. Vi viste henne kalkunen, fruktene og saltet. Hun var spesielt glad for saltet. Dette vil hjelpe oss å bevare kjøttet og fisken vi fanger, sa hun. Vi spiste en deilig middag med stekt kalkun den kvelden. Den natten satt vi rundt bålet og snakket om hva vi hadde lært. Denne øya gir oss alt vi trenger, sa jeg. Vi må bare være smarte og utnytte ressursene godt. Vi bestemte oss for å dra tilbake til grotten en annen dag for å hente mer salt. Kapittel 10. Bygge et lager. Etter å ha funnet saltet, bestemte vi oss for å lage et sted hvor vi kunne lagre maten vår. Vi trenger et trygt sted for maten, slik at dyr ikke stjeler den, sa jeg til familien. Vi valgte et sted nær trehuset, men ikke for nær. Hvis vi legger maten for nært der vi sover, kan det tiltrekke seg ville dyr, forklarte jeg. Stedet vi valgte var skjermet av trær og lett å beskytte. Vi begynte med å bygge et lite hus av bambus og treplanker. Fritz og Ernest hjalp meg med å bære materialer, mens Jon og Frans samlet mer bambus fra skogen. Mor tok ansvar for å lage tau av plantefibre som vi kunne bruke til å binde sammen materialene. Dette lageret må være høyt oppe,
sa Fritz. Dyr som rotter og ville katter kan lett komme til det hvis det står på bakken. Vi laget derfor en plattform av sterke planker som vi festet på høye påler. Under plattformen satte vi opp et solid gjerde for ekstra beskyttelse. Mens vi jobbet med lageret, begynte mor å bruke saltet vi hadde funnet i grotten. Jeg skal lage tørket kjøtt, sa hun. Hun kuttet kjøttet i strimler, gned det inn med salt, og hengte det opp til tørk i solen. Vi plasserte også kasser med frukt i lageret. Dette vil vare lenge hvis vi holder det tørt og beskyttet, sa Ernest. Mens vi jobbet, så vi at noen fugler hadde begynt å samle seg rundt lageret. Vi må beskytte maten mot dem også, sa Jon. Vi laget derfor et nett av tau og plantematerialer som vi festet over lageret for å holde fuglene unna. Etter flere dagers arbeid var lageret ferdig. Vi fylte det med tørket kjøtt, frukt, nøtter og frø. Dette er som vår egen butikk, sa Jon stolt. Familien feiret med en god middag den kvelden, og vi følte oss sikre på at vi hadde gjort et viktig arbeid. Den kvelden satt vi i trehuset og så på stjernene. Jeg sa til familien: Vi har nå både et hjem, en hage og et lager. Vi blir sterkere hver dag. Hvis vi fortsetter å jobbe sammen, kan vi klare hva som helst. Kapittel 11. En ny venn. Dagen etter bestemte vi oss for å utforske mer av øya. Vi har oppdaget mye allerede, men kanskje vi finner noe nytt i dag, sa jeg til familien. Fritz, Jon og jeg gikk langs stranden. Været var varmt, og vi så mange fugler som fløy over oss. Plutselig hørte vi en merkelig lyd fra buskene nær stranden. Hva var det? Spurte Jon. Lyden var svak, nesten som et gråt. Vi nærmet oss forsiktig. Da vi kom nærmere, oppdaget vi en stor, vakker fugl som satt fast i noen tårne. Det er en albatross, ropte Fritz. Fuglen så skadet og redd ut. Vi må hjelpe den, sa jeg. Fritz og jeg arbeidet forsiktig med å løsne fuglen fra tornene. Den prøvde å kjempe imot, men vi klarte til slutt å frigjøre den. Den har skadet vingen, sa Fritz, mens han undersøkte den. Den kan ikke fly. Vi gikk tilbake og viste fuglen til guttene og moren. Stakkars, sa mor. La oss gi den mat og vann. Vi laget lite ly for fuglen nær trehuset og bandt opp vingen dens med et tøystykke. Jon ga fuglen fisk, og den spiste ivrig. Jeg tror den liker oss, sa han. Vi bestemte oss for å kalle fuglen Zorro. De neste dagene tok vi godt vare på ham. Vingen begynte å bli bedre, og den ble tam. Den fulgte oss rundt i leiren, og begynte til og med å spise fra hendene våre. Fritz sa, kanskje vi kan trene den til å bli en budbringer. Jeg lo, men tenkte at det kanskje kunne være nyttig i fremtiden. Zorro ble fort en del av familien. Jeg er glad vi fant den, sa Jon. Den gjør øya vår enda mer spesiell. Vi følte oss stolte over at vi hadde reddet fuglen og gitt den et nytt hjem.
Den kvelden snakker vi om hva vi skulle gjøre videre. Vi har bygget hjem, en hage og et lager. Hva med å lage en båt, foreslo Fritz. Kapittel 12, bygge en båt. Vi trenger en båt som kan ta oss rundt øya, sa jeg. Kanskje vi til og med kan bruke den til å utforske andre øyer. Vi begynte med å samle materialer. Bambus, tre og tau var de viktigste tingene vi trengte. Fritz og jeg dro til bambusfeltet vi hadde funnet tidligere. Denne bambusen er sterk og lett, sa jeg. Perfekt for båten. Ernest og Jon hjalp til med å kutte ned trestammer som vi kunne bruke til bunnen av båten. Vi trenger noe solid som kan holde oss flytende, sa Ernest. Da vi hadde samlet materialene, begynte vi å lage en plan. Vi skal lage en enkel flåte først, sa jeg. Hvis det fungerer, kan vi bygge en større båt senere. Vi begynte med å feste bambus og trestammer sammen med sterke tau. Det var hardt arbeid, men guttene jobbet godt sammen. Frans hjalp til med å hente mer tau fra lageret. Denne flåten må være stor nok til oss alle, sa Fritz. Og vi trenger plass til å ta med forsvininger. Vi festet et seil, laget av seilduk fra skipet. Dette vil hjelpe oss å seile raskere, sa jeg. Vi laget også en enkel styrepinne for å kontrollere retningen. Til slutt lagde vi noen årer, slik at vi kunne padle hvis det ikke var vind. Dette er en veldig enkel båt, sa Ernest. Men den skal fungere. Da flåten var ferdig, bestemte vi oss for å teste den. Vi bar den til stranden og satte den på vannet. Fritz, Ernest og jeg gikk ombord for en prøvetur. Vi rodde ut fra stranden og merket at flåten var stabil og lett å styre. Dette er en god start, sa jeg. Vi kan bruke denne til å utforske nærområdet. Den kvelden feiret vi med et ekstra godt måltid. Vi har gjort noe fantastisk i dag, sa jeg. Denne flåten gir oss frihet til å utforske enda mer. Kapittel 13. Utforske havet. Etter at vi hadde bygget flåten, bestemte vi oss for å ta den ut på en lengre tur. Vi kan kanskje finne nye ressurser, eller oppdage mer av øya fra havet, sa jeg til familien. Før vi dro, pakket vi alt vi trengte. Mat, vann, tau, våpen og noen sekker til å samle ting vi fant. Mor, Jon og Frans ble igjen i leiren for å passe på hagen og Zorro. Fritz, Ernest og jeg gikk til stranden og gjorde flåten klar. Husk at vi må være forsiktige og holde oss i nærheten av kysten, sa jeg. Vi satte flåten på vannet og heiste seilet. Vinden var perfekt, og vi begynte å seile langs kysten. Øya så annerledes ut fra sjøen, med høye klipper, strender og tett skog. Plutselig pekte Ernest mot vannet. Se der, ropte han. Vi så en gruppe delfiner som svømte ved siden av flåten. De følger oss, sa Fritz. Det var en fantastisk opplevelse å se de lekne dyrene på nært hold. Etter å ha seilt en stund, oppdaget vi en liten bukt som vi ikke hadde sett før. Dette ser ut som et bra sted å utforske, sa jeg.
Vi styrte flåten inn i bukten og dro den opp på stranden. Bukten var vakker, med klart vann og mange palmetrær. La oss se hva vi kan finne her, sa Fritz. Mens vi utforsket bukten, fant vi flere interessante ting. Ernest fant et stort tre med mange kokosnøtter. Disse vil være nyttige, sa han. Fritz klatret opp i treet og kastet ned kokosnøtter til oss. Vi samlet flere av fruktene og la dem i sekkene våre. Da vi var klare til å dra tilbake, så vi noe stort som beveget seg i vannet nær flåten. Hva er det? Spurte Fritz. Det var en stor hai som svømte rundt. Vi må vente til den forsvinner, sa jeg. Vi sto stille på stranden og ventet til haien svømte bort. Dette minner oss om at vi alltid må være forsiktige, sa jeg. Etter at haien forsvant, gikk vi ombord på flåten og seilte tilbake til stranden ved Lein. Familien var glade for å se oss. Hva fant dere? Spurte mor. Vi viste henne kokosnøttene, kassavaen og de andre tingene vi hadde samlet. Mor begynte straks å bruke kassavaen til å lage mel. Dette vil være perfekt for å bake brød, sa hun. Den kvelden følte vi oss stolte av det vi hadde oppnådd. Havet gir oss mange muligheter, men det kan også være farlig, sa jeg til familien. Kapittel 14. Bygge et nytt tilfluktsted. Etter vår suksess med flåten og utforskningene, bestemte vi oss for å bygge et ekstra tilfluktsted. Hvis vi noen gang trenger å flytte fra trehuset, må vi ha et annet trygt sted, sa jeg. Vi begynte med å lete etter et passende sted. Etter en stund fant vi en hule i en klippe nær kysten. Den var stor og tørr, med en bred inngang. Dette kan bli et perfekt tilfluktsted, sa Fritz. Vi undersøkte hulen og fant ut at vi kunne lukke inngangen med bambus og tre for å beskytte oss mot dyr. Vi trenger også en plass til å lage mat og lagre ting, sa Ernest. Før vi kunne begynne å bygge, måtte vi rydde hulen. Det var mange steiner og gamle planter inni. Hele familien hjalp til, og det tok flere timer. Nå ser det mye bedre ut, sa mor, da vi var ferdige. Vi laget bålsted nær inngangen for å lage mat og holde oss varme. Røyken fra bålet vil også holde dyrene borte, sa jeg. Fritz og jeg begynte å bygge en dør til hulen. Vi brukte sterke bambusstilker og festet dem sammen med tøy. Denne døren vil holde oss trygge, sa Fritz. Ernest lager hyller av treplanker som vi kunne bruke til å oppbevare ting. Jon hjalp til med å lage en liten benk for å sitte på. Etter flere dagers arbeid var hulen ferdig. Vi hadde laget et sted som kunne beskytte oss mot regn, vind og ville dyr. Dette er et godt tilfluktsted hvis vi trenger å forlate trehuset, sa jeg. Den kvelden samlet vi oss ved bålet i hulen og spiste et måltid sammen. Vi har 2 trygge steder nå, sa jeg. La oss sørge for at begge er klare til å bruke når vi trenger dem. Kapittel 15. Nye farer på øya. En morgen merket vi at dyrene på øya oppførte seg annerledes. Fuglene fløy lavt og samlet seg i flokker, og noen av dyrene virket urolige.
Noe ikke som det skal, sa Ernest. Jeg hadde også en dårlig følelse. Fritz og jeg bestemte oss for å gå en tur i skogen, for å se om vi kunne finne ut hva som foregikk. Plutselig begynte bakken under oss å riste. Jordskjelv, ropte jeg. Fritz og jeg løp tilbake mot leiren. Trærne sveltet voldsomt, og steiner rullet ned fra fjellsidene. Da vi kom til leiren, var familien allerede samlet ved trehuset. Alle trygge, sa mor. Vi holdt oss nær treet, mens skjelvet fortsatte. Etter noen minutter stoppet ristelsene. Hele familien gikk forsiktig til hulen. Da vi kom dit, oppdaget vi at noen steiner hadde falt ned, men inngangen var fortsatt intakt. Vi begynte straks å jobbe med å sikre hulen og leiren. Ernest og jeg fjernet steinene som hadde falt ved inngangen til hulen. Fritz og Jon brukte bambus og tre for å lage flere støtter inn i hulen. Da vi utforsket øya senere den dagen, oppdaget vi flere endringer. Noen trær hadde falt, og stien til bambusfeltet var blokkert av steiner. Jordskjelvet har gjort mye skade, sa Ernest. Men vi kan rydde det. Til tross for skjelvet var vi takknemlige for at ingen av oss var blitt skadet. Kapittel 16. Redde en uventet besøkende. Noen dager etter jordskjelvet oppdaget Fritz noe på stranden. Far, kom og se, sa han. Vi løp til ham, og vi så noe som lå ved vannkanten. Det var en mann. Han lå på stranden, stille og uten å bevege seg. Han må ha overlevd et skipsforlis, sa jeg. Familien min kom løpende etter. Mor satte seg ved mannen og sjekket pusten hans. Han lever, sa hun. Vi bar mannen forsiktig tilbake til leiren. Han var mager, og klærne hans var ødelagt. Mor ga ham vann og litt brød. Etter en stund åpnet han øynene og så forvirret på oss. Hvem dere? Hvor jeg? Spurte han med svak stemme. Jeg forklarte hvem vi var, og hvordan vi også hadde overlevd et skipsforlis. Han smilte svakt og sa, mitt navn Sam. Han fortalte oss sin historie. Han hadde vært en sjømann på et skip som hadde seilt i nærheten av øya. En kraftig storm hadde ødelagt skipet, og han var den eneste som hadde overlevd. Jeg trodde jeg skulle dø, sa han. Tusen takk for at dere reddet meg. Mor laget næringsrik suppe av kjøtt og grønnsaker for å hjelpe ham med å bli sterkere. Guttene hjalp til med å gi ham vann og holde ham selskap. Sam begynte snart å føle seg bedre. Jeg vil hjelpe dere, sa han. Jeg skylder dere livet mitt. Vi takket ham og ga ham små oppgaver, slik at han kunne føle seg nyttig. Sam var en dyktig sjømann. Han hadde mange ideer om hvordan vi kunne forbedre flåten. Jeg kan bygge et seil som gjør det lettere å styre, sa han. Han begynte straks å jobbe med det, og guttene lærte mye av ham. Han ble raskt en del av familien vår. Han fortalte historier til guttene, og de elsket å høre på ham. Han vet så mye om sjøen, sa Fritz. Vi kan lære mye av ham. Med Sams hjelp
kan vi kanskje lage en større båt, tenkte jeg. Vi kan kanskje seile rundt øya, eller til og med tilbake til sivilisasjonen. Kapittel 17. Bygge en bedre båt. Sam er nå en del av familien, og vi bestemte oss for å bygge en ny båt. Hvis vi lager en større og sterkere båt, kan vi utforske mer av havet, sa jeg. Sam, som er en erfaren sjømann, begynte å planlegge. Vi trengte materialer til båten. Vi må finne sterke trestammer og solid tai, sa Sam. Fritz, Ernest og jeg gikk til skogen for å finne trestammer. Jon og Frans hjalp til med å samle tei og små planker. Sam hadde en god idé. Denne båten skal ha et dekk. Det vil beskytte oss mot regn og bølger. Vi startet med bunnen av båten. Sam lærte oss hvordan vi kunne binde trestammene sammen. Gjør det på denne måten, sa han. Da blir båten sterk og vanntett. Det tok flere dager å bygge bunnen, men alle jobbet hardt. Sam var tålmodig og viste oss hva vi skulle gjøre. Sam laget et seil av gammel seilduk. Dette seilet vil gjøre båten raskere, forklarte han. Fritz lærte hvordan man skulle sette opp masten og feste teiene. Hvis det blåser, kan vi seile langt, sa Sam. Men han la til, vi må også ha årer i tilfelle det ikke er vind. Ernest foreslo å lage et rom under dekket. Vi trenger et sted til mat og vann, sa han. Vi bygde hyller og små kasser for oppbevaring. Vi festet også tau langs siden av båten for sikkerhet. Etter flere uker var båten ferdig. Hele familien gikk til stranden for å prøve den. La oss håpe den flyter, sa Jon og lo. Vi skjøv båten ut i vannet, og den fløt perfekt. Sam, Fritz og jeg testet båten. Den er stabil, ropte Sam. Etter at båten var ferdig, bestemte vi oss for å utforske øya. Vi tok med oss mat, vann og tai. Mor sa, ta også med tørkekjøtt, det varer lenge. Vi fulgte kysten med båten. Vi så mange små bukter som var gode til fiske. Vi så også delfiner som svømte ved siden av båten. Frans vinket til dem. Etter noen timer kom vi til en ukjent strand. Vi gikk i land og utforsket. Inne i skogen fant vi en innsjø. Vannet var klart og blått. Dette stedet er perfekt til fiske, sa Fritz. Vi smakte på vannet og fant ut at det var ferskvann. Plutselig hørte vi en høy lyd. Det var en stor villkatt. Ikke gjør noe brått, sa jeg rolig. Vi gikk sakte tilbake til båten, og heldigvis forsvant katten. Vi var glade for å være trygge, og for alt vi hadde oppdaget. Denne øya er mye større enn vi trodde, sa Ernest. Tilbake i leiren bestemte vi oss for å lage et kart over øya. Vi samlet notatene våre fra turene. Fritz og Ernest beskrev kysten, mens vi andre tegnet skoger og fjell. Vi brukte en stor treplate til kartet. Først tegnet vi med kull,
og deretter brente vi linjene med et varmt jern. Vi la inn detaljer, som fjell, innsjøen, og farer, som stedet hvor vi så villkatten. Dette området bør vi unngå, sa Sam. Kartet var ferdig etter noen dager. Det viste hele øya. Nå kan vi planlegge bedre, sa jeg. Kartet hjalp oss også med å finne nye steder å utforske. Kapittel 18 – Oppdagelse i fjellene. Etter å ha laget kartet over øya, bestemte vi oss for å utforske fjellene. Vi har sett mye av kysten og skogene, men kanskje fjellene har ressurser vi kan bruke, sa jeg. Familien var enige, og vi startet planleggingen. Vi pakket det vi trengte: mat, vann, tei og våpen. Sam foreslo å ta med en teltduk. Det kan bli kaldt i fjellene, sa han. Mor, Jon og Frans ble igjen i leiren for å passe på hagen og lage tørket mat. Resten av oss, Fritz, Ernest, Sam og jeg dro tidlig om morgenen. Stien opp fjellet var bratt og steinete. Vi hjalp hverandre for å holde balansen. Lenger opp fant vi busker med røde bær. Disse bærene kan spises, sa Ernest etter å ha studert dem nøye. Vi plukket mange og la dem i sekkene våre. Da vi nådde toppen, så vi noe utrolig, en skjult dal. Den var grønn og frodig, med et vannfall og mange blomster. Dette er det vakreste stedet jeg har sett, sa Sam. Vi gikk ned i dalen for å utforske. Ernest oppdaget planter som kunne brukes som medisin. Denne kan hjelpe mot feber, sa han. Fritz fant en flokk villgeiter. Vi kan prøve å fange en, foreslo han. Fritz og jeg laget en felle av tau og pinne. Etter litt venting fanget vi en ung geit. Den virker tam, sa jeg. Familien var glade for å se geiten. Hva skal vi kalle den? Spurte Jon. Vi bestemte oss for å kalle henne Bella. Noen dager etter fjellturen samlet mørke skyer seg på himmelen. Det ser ut som om det kommer til å regne hele dagen, sa jeg. Da regnet startet, jobbet vi raskt for å sikre leiren. Mor og barna tok inn klær og mat som lå til tørk. Vi kan ikke la noe bli vått, sa mor. Regnet varte hele dagen. Vi kan bruke tiden inne på noe nyttig, foreslo Fritz. Sam foreslo å lage redskaper. Fritz og jeg laget stort fiskenett av plantefiber. Jon og Frans flettet små kurver for å bære frukt. Ernest organiserte urter i tørre beholdere. Vi må passe på at medisinske planter holder seg tørre, sa han. Neste morgen hadde regnet stoppet. Øya var våt og gjørmete. Vi ryddet i leiren og sjekket at alt var i orden. Dette viser hvor viktig det er å være forberedt, sa mor. Etter regnet bestemte vi oss for å lage en vannoppsamler. Vi kan ikke alltid stole på innsjøen eller elven, sa jeg. Hvis vi har et system for å samle regnvann, vil vi alltid ha ferskvann. Ernest foreslo å bruke bambus, siden det er hult og kan lede vann. Mor foreslo å bruke leirkrukker for å lagre vannet.
Kapittel 19. En livlig gård og nye utfordringer. Etter å ha laget vannoppsamleren, bestemte vi oss for å fokusere på å forbedre gården vår. Hvis vi kan samle flere dyr, vil vi få melk, egg og kanskje ull, sa jeg. Familien var enige, og vi startet arbeidet. En morgen dro Fritz og jeg for å sjekke området nær dalen, der vi tidligere hadde sett villgeiter. På veien oppdaget vi en gruppe ville høns, som lette etter mat i skogen. Hvis vi klarer å fange noen, kan vi få egg, sa Fritz. Vi laget en enkel felle, med tau og korn som lokkemiddel. Etter litt venting, fanget vi 2 høns. Dette er en god start, sa jeg fornøyd. Vi bandt dem forsiktig og tok dem med tilbake til leiren. Tilbake i leiren bestemte vi oss for å lage en trygg hønsegård. Jon og Frans hjalp til med å bygge et gjerde av bambus og nett. Dette vil beskytte dem mot rovdyr, sa Jon. Mor laget et rede av halm, hvor hønsene kunne legge egg. Mens vi jobbet, kom Ernest tilbake fra skogen med nyheter. Jeg har sett en gruppe hester nede ved elven, sa han. De kan hjelpe oss med å bære ting. Neste dag dro Fritz, Sam og jeg for å prøve å fange en av dem. Etter flere timer, med tålmodighet, klarte vi å fange en hest. Denne vil bli nyttig for oss, sa Sam. Med høns, geiten Bella, og nå en hest, begynte gården vår å vokse. Vi fant egg i hønsegården hver morgen, Bella ga oss melk, og hesten hjalp oss med å bære tunge ting. Vi må gi hesten et navn, foreslo Frans. Hva med Max? Alle lo og var enige. En natt våknet vi av rare lyder utenfor trehuset. Hva er det? Hvisket Jon nervøst. Fritz grep geværet sitt, og jeg tok med en hjemmelaget lommelykt. Vi oppdaget en stor tiger som prøvde å komme seg inn i hønsegården. Hønene klukket nervøst, og Bella var redd. Sam foreslo at vi skulle skremme den bort med fakler. Vi tente fakler og ropte høyt. Tigeren sprang inn i skogen. Det fungerte, sa Fritz med lettelse. Neste morgen begynte vi å bygge et sterkere gjerde rundt gården. Vi brukte tikkere bambusstilker og gravde dem dypt ned i bakken. Ernest foreslo å lage en grøft rundt gjerdet, fylt med vann, for ekstra beskyttelse. Mor foreslo at vi alltid skulle ha fakler klare. De fungerte godt mot tigeren, sa hun. Den natten satt vi rundt bålet og snakket om hendelsen. Dette viser at vi ikke er alene på øya, sa jeg. Vi må alltid være forberedt. Zorro, vår trofaste fugl, satt på skulderen min. Selv Zorro holder vakt, sa Frans med et smil. Gården vår var nå sterkere og tryggere, og vi følte oss bedre rustet til å møte fremtidige utfordringer. Kapittel 20. Et skip i horisonten. Noen dager etter vår vellykkede fisketur skjedde noe uventet. Fritz kom løpende inn i leiren mens vi jobbet i hagen. Far, jeg tror jeg har sett et skip, ropte han. Hele familien stoppet opp og så på ham i spenning. Vi klatret opp i trehuset for å få bedre utsikt.
I det fjerne, ved horisonten, kunne vi se noe som lignet et skip. Det er virkelig et skip, sa Ernest. Men det ser ut til å være skadet. Skipet lå skjevt og beveget seg sakte i vannet. Kanskje det ble skadet i en storm, sa Sam. Vi må finne ut om noen ombord trenger hjelp. Vi bestemte oss for å dra ut med båten vår, for å undersøke skipet. Fritz, Ernest, Sam og jeg pakker båten med vann, mat og våpen i tilfelle vi trengte dem. Vær forsiktige, sa mor da vi dro. Hvis det er mennesker ombord, kan de være desperate. Da vi kom nærmere, så vi at det var et gammelt lasteskip med en knekt mast og hull i skroget. Det ser forlatt ut, sa Fritz. Vi klatret forsiktig ombord og begynte å undersøke. Skipet var tomt, men lasten var strødd rundt. De må ha forlatt skipet i panikk, sa Ernest. Blant rotet fant vi kasser med mat, te og verktøy. Dette kan være nyttig for oss, sa jeg. Sam fant også et kompass og en kikkert. Dette vil hjelpe oss med navigasjonen, sa han. Mens vi utforsket lasterommet, hørte vi en svak lyd. Hva var det? Spurte Fritz. Vi fulgte lyden og fant en liten hund som hadde gjemt seg i en kasse. Vi tar den med oss, sa Ernest. Vi ga hunden litt mat og vann før vi bar den ombord på båten. Vi seilte tilbake til stranden med det vi kunne bære. Familien var glade for å se oss og overrasket over hunden. Hva skal vi kalle den? Spurte Frans. Vi bestemte oss for å kalle den Lucky, fordi den hadde overlevd mot alle odds. Den kvelden sorterte vi alt vi hadde funnet fra skipet. Verktøyene og kompasset ville være spesielt nyttige for fremtidige prosjekter. Lucky sov ved siden av bålet, og det var tydelig at han allerede følte seg trygg. Mor og Frans lagde et mykt sted for ham å sove, og vi ga ham små måltider for å bygge opp styrken hans. Da Lucky var mer komfortabel, begynte vi å trene ham. Fritz og jeg lærte ham kommandoer, som sitt og bli. Han var smart og lærte fort. En dag oppdaget vi et nytt talent. Lucky gravde i bakken og fant spiselige røtter. Dette er søtpotet, sa Ernest. Lucky hjalp oss med å finne flere planter, og viste seg å være en stor hjelp. En natt hørte vi Lucky bjeffe høyt. Da vi gikk for å se, oppdaget vi en villkatt som prøvde å snike seg inn i hønsegården. Lucky sto mellom katten og hønene og jaget den bort. Han er allerede blitt en beskytter, sa Sam stolt. Lucky ble raskt en del av familien. Jon og Frans elsket å leke med ham, og mor følte seg tryggere med ham rundt. Han er en gave fra skipet, sa hun. Noen dager senere fant Lucky noe uvanlig. Han bjeffet og begynte å grave i bakken. Da vi kom nærmere, oppdaget vi en gammel trekiste. Hva kan dette være? Spurte Fritz. Vi åpnet kisten og fant noen gjenstander som så ut til å være fra et skip, gamle klær, en rusten kniv, en kikkert og en liten bok. Da vi kom tilbake til leiren, begynte vi å undersøke boken. Sidene var våte, men noen av dem kunne fortsatt leses.
Det var en dagbok, skrevet av en sjømann. Han beskrev reisen sin, og hvordan skipet hans hadde forlist i en storm. Det ser ut til at dette skipet sank for mange år siden, sa Ernest. Men det er ingen spor av hvor mannskapet gikk. Etter noen dager, langs kysten, fant familien flere rester fra det gamle skipet som dagboken beskrev. De oppdaget metall, tau og verktøy som kunne brukes til å forbedre leien. Det er som om øya fortsetter å gi oss alt vi trenger, sa mor. Kapittel 21. En uventet redning. En dag, mens familien seilte langs kysten, oppdaget de noe som forandret alt, et stort skip nær øya. Det ser ut som et handelsskip, sa Sam mens han brukte kikkerten. Familien bestemte seg for å prøve å sende signal til skipet. Ved hjelp av store fakler og flagg klarte de å trekke oppmerksomheten til skipet. Snart kom en liten båt fra skipet mot stranden. Kapteinen og mannskapet var vennlige og fortalte familien at de var på vei til en nærliggende havn. Familien forklarte sin situasjon, og kapteinen tilbød dem en plass ombord. Dette er vår sjanse til å dra tilbake til sivilisasjonen, sa jeg. Familien var enige, men det var også vanskelig å forlate øya som hadde blitt deres hjem. Før de dro, sikret familien leiren slik at den kunne stå intakt. Hvis noen andre havner her en dag, vil de ha et sted å starte, sa mor. På skipet fortalte familien sin historie til mannskapet, som lyttet med stor interesse. Epilog. Et nytt liv. Familien kom trygt tilbake til sivilisasjonen og slo seg ned i et nytt land. De delte historien sin med andre, og tok med seg mange av ferdighetene de hadde lært på øya. Vi vil alltid huske øya som stedet som gjorde oss sterkere og samlet oss som familie, sa mor. Familien fortsatte å leve et enkelt, men rikt liv, alltid takknemlige for opplevelsene som hadde formet dem. Takk for at du så på. Hvis du likte videoen, husk å støtte kanalen ved å like, dele og legge igjen en kommentar. Det betyr mye for meg. Vi ses i neste video.